Nå skal vi til mannen som tidligere har gitt overbevisende råd om selvforsvar og fotball. I dag skal han vise oss hvordan han sjekker damer. Her er Kun Rå. Sjekking er en gentleman-sport, og det finnes bare én vinner. Men uheldigvis så er det en del kåtinger ute som ikke spiller rent. Og i de situasjonene så har jeg sur fele å spille på, jeg også. For å si det sånn. Du har ei sur fele? Altså, jeg går ikke på byen med ei fele sånn fysisk. Det blir ikke noen butikk. Nei, jeg skjønte det, men hva mener du med ureint spill? For eksempel, da, hvis det står ei søt snelle i baren her, så står en eggvis ved siden av meg og glor på den samme dama. Da kan du spørre, jaså, du står og nyter utsikten sin. Bang! Albue som blir plexus. Dish in dish! 2-3 karatslag i ryggen. Jaså, hvordan er utsikten mot sør, min herre? Ding! Og tilbake til blikkontakt med dama. Tilbake til blikkontakt med dama. Game on. Hvem leder nå, kamerat? Ja, hvem leder nå, egentlig? Du kan spørre hvis det sniker i køen her. Det blir kanskje ikke så lett, fordi bang! Begge trommehjulene er sprukket. Og hva er det damer hater mest av alt? Hva er det egentlig? Mannfolk som ikke lytter. Og apropos lytting, det står en duster barn og prater med en fin jente. Du kan følge med på samtalen, observere og så avbryte. Ja, hva ser du hos en mann? Nei, han må jo være morsom, da. Bla, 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 bla. Altså, vi har barn, da. Pussig at du sier det. Bang! I balla! Da synker jeg sammen og går løs på de bakhjula. Hvor mange barn kan få nå, tror du? Null. Det er smart, du. None what's so fucking ever. Hei, frøken. Kanskje vi ikke skal gå hjem og bringe menneskeheten videre? Ikke det? Har jeg ikke nok humor for meg, damen? Humor skal bli bang! Bakvendt naziskalle er komplisert nesebud, morsomt nok. Jeg blir mer glad i dukketeater. Det var en gang bukkene bruse. Brekt nakke som ville ha seg kuse. Det endte med Richard ble bom, bom, bom. 64 sting i ryggen. Ha, ha, ha. Nå må du ha tenkt litt på smilebåndet, vel. Det er jo ofte flere enn én som er interessert i samme dama. Ja, so fucking what? Hva lurer du på? Ja, hva gjør du da? La oss si at det er 5-6 kveld da, som står bak og viser tydelig interesse. Da kan jeg bare spille uinteressert og så jeg går jo om å legge meg, eller skal jeg bare legge meg ned på gulvet her? BANG! Sveipe hver og en av dere kåtbukker. Ja, så er det svømmeklubben som ligger og kaver. Da drar dere kanskje kjenst på denne. Fiskekniven. BANG! Inn i tinningen på dust nummer én. Eller kanskje du har sett denne før. En harpun. BANG! Inn i grekeren på luser nummer to. Finner et annet vann å fiske, gutter. Fish off! Og snuppe. Du blir med meg. Du er glad i fiskemetaforer. Og du er glad i livet, eller? Ja. Jeg bare lurer. Ja, men du foretrekker å få damer på skjermen. Foretrekker og foretrekker. Det er en trall på den sure fela, altså.